8 undergrupper vil i løpet av plankeuka tevle om hvem som NABLAs beste komité eller interessegruppe. Hver dag vil du få se 2 av NABLAs grupper kjempe i hjemmesnekrede selskapsleker. Undergruppa som kommer seirende ut av kvartfinalen, semifinalene og finalen vil få sitt navn brent inn i det eksklusive planktrofeet som står på kontoret, og vil være garantert en plass i neste års turnering. Det er dag 5 i plankeuka, og det er på tide med vår aller første semifinale. Dersom du i høst fikk skapet ditt klippet opp, så kan det hende skapet ditt nå blir kjendis. 3 og 3 fra hver undergruppe har fått hver sin bolt med uregistrerte skap. Sammen skal de klippe opp låsene, tømme skapene og merke skapnummeret på innholdet. Bare hyggelig, Jørgen. Plankoff 2018 beveger seg inn i sluttspillet. Men først, hvordan er stemningen i kommentatorbåsens grøttkast? Velkommen, velkommen. I dag er det klart for skapklipping. Og vår gode venn og sekretøs, Jørgen, skal nå endelig få hjelp med sin store utfordring. Da setter vi videre til deg, Martine. Dagens undergrupper som skal tevle mot hverandre er The Stokes og Coriolis. Da er vi klare, og jeg står her med The Stokes. Hashtag Stoka. Ja, hva tror dere er fordelene deres i dag? Nei, altså vi har det vi ikke har fortalt noen, men vi fant ut at det skulle være konkurranse på Wikileaks, og vi har solgt alle instrumentene våre, kjøpt låser og klippet låser hele året. Ja, men det høres ikke dumt ut det, for dere kan nemlig kjempe mot Coriolis. Ja, og hva skal dere gjøre for å vinne? Nei, vi satser stort på å skape god stemning her i kveld. Illustrert av Herman som allerede er i baris. Det lover veldig godt. Klar, ferdig, gå! Litt usikker start fra The Stokes der. Men Coriolis kjører hardt i gang med Vilmann Herman. Kom igjen, Herman! Første låsen er oppe for Coriolis. Stokes kjører partaktikk igjen. Ser ut som de har veldig organisert plan for seg. Alexander har dreisen på dette, sa dere. Men der vet dere hvordan man åpner skapet. August, derimot, vet ikke hvordan man skal åpne et skap en gang, så vi får se hvordan det går. Får god hjelp. Herman er mer lone wolf på dette laget, virkelig som. Og Herman. Nei! Herman. Ødelegger låsen. Jeg gjør det, Trond. Oi, skapet var åpent, rett og slett. Skapet fikk opp låsen. Joakim pakker for harde livet. Joakim har blitt delegert til en mer administrativ rolle her. Litt rart, siden han var fryktelig flink på flaskeåpning. Veldig godt. Stokes kjører effektivt, virker nesten som det gjør system. Men jeg blir sliten, altså. Her man prøver litt nye teknikker her. Tar i tak i med begge hendene. Her kjører de pararbeid, August, med veldig utsatte fingre. Ja. Å, fy fader, så mye drit, Mathias har funnet. Teamwork. Stemningen er kanskje litt høyere hos Coriolis, mens Stokes er mer... Veldig fokusert. Veldig fokusert, veldig arbeidsrettede. Så er spørsmålet, vil det lønne seg? Det er spørsmålet. Det er ikke lite i disse skapene. Det er ikke kun klippinga som er jobben, det er selvfølgelig også å pakke alt ut og legge i alle. Oi, litt kaffe! Eller er det kaffe? Hva er det? Hvem vet? Jeg håper det er kaffe. Ja, det ser ut som de kanskje er i mål. Ja! Og de som er videre til finalen er The Stokes! Det var første semifinale i Plankoff 2018, og da går vi videre til deres grottkast.
forskjell. Ja, det var veldig, veldig fint å se Herman I Baris igjen, men det var dessverre Stokes som hatt denne gangen. Stokka på Stokes! Vi gleder oss til å se dere I finalen.